Her hos Tibber lar de algoritmene jobbe for å sikre billig strøm til kundene sine, og for at husholdninger skal bruke strømmen på en mer bærekraftig måte. Og Edgar Aksnes, du en av to gründere bak Tibber. Hvordan oppstod den ideen om å lage Tibber? Min medgrunner Daniel og meg, vi jobbet sammen inn mot software- og energibransjen i mange, mange år. Og da så vi at det manglet noe i markedet. Alle klassiske strømselskap de opererte på samme måte, drev ikke på med noe spennende nytt. Mens jeg som forbruker, jeg hadde helt andre typer behov i min hverdag. Jeg var i ferd med å skaffe meg elbil og masse annet. Mm. Så jeg så behovet for et helt annet type digitalt produkt. Det fantes ikke, så da tenkte vi at vi får gjøre det selv. Og Tibber er jo helt digitalt, og dere har vokst voldsomt de siste årene. Kan du fortelle litt om den veksten? Ja, på 5 år nå så har vi gått fra 0 til 130 ansatte. Og i løpet av året her så forventer vi å omsette for rundt et par milliarder. Og så har dere jo tatt utgangspunkt, har vi skjønt, i noen norske styrker. Kan du fortelle litt om hvilke det er? Ja, det er noen sånne åpenbare ting, og det er at strømmarkedet slik som det eksisterer i Norge, så kan jeg og du skifte strømleverandør, og det er noe som ikke alle markeder har. Det finnes en 50-60 stater i verden der en kan bytte strømleverandør, sånn at det at vi har verdens mest utviklet strømmarked har definitivt gjort det mulig for oss å gjøre det her. Og ikke for en California-startup der man bare har et monopolmarked. Nei, så det den ene saken. Det andre er at vi er ivrige brukere på teknologi. Som personer, som befolkning. Ja. Og eksempel på det er jo andelen av elbiler i Norge, som gjør at vi kan lage og utvikle helt andre typer produkt og opplevelser her enn det vi kan andre plasser. Og den digitaliseringen, altså, selv om det er et ord vi har skjønt at du ikke er så glad i, hvordan tenker du at det kan bidra til omstillingen i norsk næringsliv? Og hvorfor er du ikke så glad i ordet digitalisering? Ja, digitalisering er brukt såpass mye nå at det nesten betyr ingenting. Mm. Ofte så føler jeg at det blir brukt som et annet ord på automatisering, altså man automatiserer en eller annen manuell prosess som man ellers har gjort på en ganske krøkkete måte. Måten som vi ser på det når vi skal lage et digitalt produkt, er å se på det ende til ende, altså hvordan er min opplevelse? Hvordan opplever jeg Tibber som produkt, lasten er denne her onboarding-opplevelsen, hva verdier, hva slags type ting er det jeg får i dette produktet, som ikke et gammelt strømselskap leverte? Og egentlig helheten av alle de tingene, så konstruerer det sett fra en sluttkunde sitt perspektiv, og gjennom hele verdikjeden. Det er egentlig det jeg føler digitalisering handler om, og ikke bare disse små prosessene. Hvordan kan det bidra til et mer omstillingsdyktig næringsliv? Nå, vi er jo kanskje verdensmestere på automatisering allerede. Ja. Altså, norske banker var jo omtrent digitale i en del av sine prosesser. I hvert fall digitale betalinger. Der amerikanske banker har fremdeles drevet operert med sjekker. Og jeg tror at vi må bare bygge på de prosessene der, men kanskje vri oss enda mer mot kan du si, forbrukertjenesten, B2C. Vi er veldig gode på B2B-løsninger, automatisere de bitene der, men gjøre det for Ola og Kari Nordmann, ende til ende, det tror jeg er det som er klue, og så lage noe som kan skalere den veien. Mm. Og dere har tatt utgangspunkt i det for å lykkes? Ja, vi starter med oss selv. Ja. Litt sånn pussig sagt så prøvde vi å lage produkter som vi selv likte, ja. Og som vi trodde kunne bli viralt. Ja. Vi tenkte viralitet innbakt i produktet. Og det har det jo blitt. Dere har kontorer nå over store deler av Europa, men hyggelig å få komme hit til Førde, hvor alt startet. Edgar Aksnes, takk for at vi fikk komme. Tusen takk.